Velkommen til det nye emnet ditt. Nå er det blitt lagt inn en mal på emnet ditt, og her ser du forsiden til emnet ditt. Velkommen til forsiden til emnet ditt. Denne siden skal du redigere, og det gjør du ved å trykke på rediger-knappen. Vi anbefaler at du legger en lenke til emnebeskrivelse, eksamen og så videre her. Og for å gjøre det, så trykker du på rediger-knappen. Og du merker pensum og trykker på URL. Og da skal du lime inn URL-en til pensum her, insert link. I tillegg så ligger det en start på en tabell som du kan fortsette å fylle inn på, eller du kan rett og slett bare slette den. Det ligger også en fil som er smart å lese. Det er en side som er ønsket at du skal lese. Les meg. Du har nå fått et emne som du skal bygge. Her kommer det tips på forsiden, altså på hjem-knappen din. Bør du lage en forside for studentene dine. Legg til lenker med emneplaner og pensum. Det er påbegynt en tabell. Forsiden er emneoversikten. Og det skal vi kikke litt på. Emneoversikten ligger der. Og hjem-knappen er akkurat det samme. Så vi har rett og slett satt for deg, så har vi satt en hjemmeside, og det gjøres der. Grunnen til at vi har satt emneoversikten for deg er fordi at når du legger ut oppgave, så vil disse komme på forsiden med dato og når studentene skal legge den inn. Så studentene vil ha informasjon fra deg om hva som skjer, og sine oppgaver vil dukke opp her. Lykke til!